ja, så har jeg altså sagt ja til å være med i en ny novellesamling sammen med mange andre flotte forfattere. Og det har fått meg til å tenke på en ting, og det at hvorfor er det sånn at det har kommet ut så få novellesamlinger i Norge i året? De aller fleste av oss, de har jo prøvd seg som novelleskribenter allerede i skolen, sant? Altså, kanskje den har fått en stiloppgave, og den skal skrive en novelle, og er det dette her som har fullstendig traumatisert både norske forfattere og lesere og sånt, vi ikke synes at novelle er noe kult? Vi vil liksom heller ha det der store, tjokke romanene. Du kan jo være litt forfengelighet også, da. Det kanskje ikke er så kult å skrive i dette her korte formatet, altså. Eller være med i bok sammen med andre. Men en skikkelig bra novelle, da, kan jo bli, det kan jo bli en skikkelig hit. Altså, bare tenk på Einar Økland sin novelle Blekken dekker. Eller en bra novelle kan jo til og med bli en fantastisk film, sånn som Brokeback Mountain av den amerikanske forfatteren Annie Prolux. Jeg merker at jeg gleder meg litt, jeg, til å skrive en novelle igjen. Ja.